dag er det musikkens dag, og det er klart at vi må ta turen hit for å sjekke hva som egentlig skjer. Gamle Oslo er blitt en stor arena for konserter, for det kulturelle liv, og i dag er det masse trøkk fordi sola skinner. Det er umulig å ikke stoppe opp her og snakke med noen skikkelig kule folk. Og nå ser jeg noen jenter her, de går inn til deg. Hvordan har du det i dag? Veldig bra. Veldig bra. Veldig bra. Vi skal på Richie Spice konsert etterpå og etterpå. Etterpå, ja. Begynte dere tidlig i dag, eller? Nei, bare kanskje en time. Ja, for å kose dere videre. Det er liksom gamle Oslo har blitt samlingssted som folk kommer ned til. Og det er jo ikke så veldig rart, for se. De har parker, de har grønne lunger, og nå har vi et yrende kulturliv. Nå går vi til Tattrati Hagen. Her er en elektronikafest. Og nå er det et band som... Band? Det er ikke noen band. Fy faen, over 40, eller? I går igjen. Jeg må bare spørre deg, hvordan har du det i dag? Helt nydelig. Det er en strålende dag. Hva er det du liker best denne dagen? Tattrati Hagen. Jeg kommer her alltid for teknomusikken. Men hvor er du bor den? Jeg bor oppe ved Skøyen. Dette her er kult. Kjem fra Skøyen til gamle Oslo. Woo! How is your day at work today? It has been pretty okay. What do you like about the Norwegian people? Oh, they are nice and beautiful. You know, it's the culture here to get drunk and... That's why they hired him, because he's so big that he will kick anyone out. All right, gotta go. Ha det. Dette strekker seg utover. Nå skal vi på sukkerbiten, da. Her har vi selveste musikeren som skal på snart. Hvilken musikk skal du spille? Vi skal spille kubanske musikker, latinamerikanske musikker, salsa, rumba, cha-cha-cha. Beskriv dag til dag med ett ord. Fantastisk. Fantastisk? Kan ikke bli bedre enn det.